Hallo, Force Norway her, og i dag vil jeg gi en stor shoutout til en som heter Knoll på YouTube. Han er i beskrivelsen, han har bare 30 subs, men ja, han har så vidt startet, så, men jeg vet ikke om han har slettet videoene sine, men ja, men han, jeg tror han kan bli en stor YouTuber, han i hvert fall, så jeg vil at dere skal gjerne sjekke ut han. Han kommer til å lage en video i morgen, eller jeg er ikke helt sikker, men tenkte at dere kunne abonnere på han og se hva han lager. Ja, men håper dere vil sjekke ut han, han er en god venn av meg IRL. Så ja. Go and check out him now. Så ja. Og tusen takk for alle som sjekket graphics-kanalen min nå, det er helt sykt. Jeg fikk sånn 30-40 subs på det også, tusen takk for det. Så snakkes vi folkens. Hold it.